Jeg dreit på meg selv i klasserommet en gang. Kjenner du? Nei. Nei, jeg griner. Vent litt. Nå er jeg vel skikkelig rød, eller? Prøvde jeg å si dildo. Ananas på pizza er krise. Jævlig krise. Ananas på pizza burde vært ulovlig. Ananas på pizza er veldig ekkelt. Jeg synes ananas på pizza er veldig godt. Ananas på pizza er fantastisk. Du tok bergensdialekt nå. Ananas på pizza er digg. Hell yeah. Men high five. No fire. Helt jævlig. Jeg er godt. Det er ikke godt. Hvorfor sier jeg godt? Jeg hater ananas på pizza. Ja, det er helt jævlig. Ananas på pizza er forbanna digg. Ananas på pizza er forbanna digg. Yes! Det er veldig forskjellige mange meninger der. Jeg personlig bryr meg ikke, men jeg liker det ikke. Men hvis du liker det, så er det helt greit. Hvis jeg hadde vært en ting, ville jeg vært en dildo. Hvorfor prøvde jeg å si dildo? Et kamera. Ja, et kamera. Da opplever man mye. Da kan man oppleve ting. Jeg vet ikke. Jeg ville vært et fly. Du har høydeskrekk, da, så det passer jo jævlig dårlig. Egentlig. Ja, men ikke så vært et fly. Nei, ok. Hvis jeg var en ting, ville jeg vært en seng. Et eple. Hvorfor? Det var det første jeg kom på. Jeg ville vært en fotball, fordi den kan fly høyt og sånn. Hvis jeg hadde vært en ting, så ville jeg vært en dildo. Ok. Hæ? Fordi da kan du ha oss. Kan vi gå videre? Hvis jeg var en ting, ville jeg vært en pizza. Hva sier vi nå? Mitt YouTuber-crush er Applekake Frida. Ja, mitt YouTuber-crush er Karina Tallinn-Kebab. Det er søsteren min. Ja. Jeg kan ikke si noe på den. Jeg føler at jeg, sånn, alle de jeg kan si er litt for små, så det tok jeg som å si så veldig mye. Bare dropp det. Jeg har ikke noe YouTube-crush. Mitt YouTuber-crush i Norge! Er denne svaret, da. Kan du si da? Randulle. Bitch! Jeg tuller! Jeg må tenke litt igjen nå. Mitt YouTuber-crush. Neida, jeg må ikke tenke. Ja. Trenger vi si mer? Kjærlig! Mitt YouTuber-crush i Norge er Markus Leif. Mitt YouTuber-crush i Norge er Alexander Sæterstøl. Alex Meso. Kjær! Er ikke din randulle? Nei, jeg griner. Vent litt. Ja, det er skikkelig vanskelig. Ja. Man må være skikkelig hardhudda. Det ingen fortalte meg om å være YouTuber, er hvor deprimert du blir når du ikke får det, de viewsa du håper på. Ja, og så tenkte jeg at de som var YouTuber var liksom sånne lykkelige for resten av livet, men de som ser på ser ikke sorgene vi har i hjertet. Nei, og så trodde jeg at de videoene man jobbet med skulle gå bra, og de man jobbet litt med. Det tar mye mer tid enn man skulle trodd. Vi bruker lang tid på å redigere, filme, og det er virkelig en fulltidsjobb. Det er vanskeligere og mer morsomt enn det du trodde på starten, da. Ja. Det ingen fortalte meg om å være YouTuber er alle blikkene, sånn. Eller sånn. Eller sånn. Eller sånn. Er det et blikk? Ja. De ser på deg som du er en tulling, liksom. Ja, da. Og så er jeg jo egentlig en tulling også, så det funker bra! Det er kjempegøst, da. Kjendisen som ligner mest på meg, det må være hun der Fat Amy. Fordi jeg kan relatere veldig mye til henne. Det er en blanding av Skarsgård og Brad Pitt. Kun for å ha en fan av han, da. Ja, og Brad Pitt. Selena Gomez, blanding med noe Kardashian-gener. Minus Kardashian. Mitt flaueste øyeblikk var når jeg endelig kunne ta følge med en jente som jeg syntes var søt i 7. klasse. Jeg syklet ved siden av henne. Så falt jeg, og så lo jeg det av meg og tenkte, ja, hva tøft jeg falt, jeg slo meg ikke. Så sa hun, du har hundedrit der. Så jeg hadde hundedrit over hele her, og så har jeg aldri syklet fortere hjem. Det er ikke rart jeg ble mobba. Jeg mobba meg selv til og med når jeg kom hjem. Du er stygg. Ja, jeg sa det. Mamma også. Hun lærte meg det. Si det til deg selv, for det er du.
Oi, oi, oi. Ok, det flaueste øyeblikket i mitt liv var når vi hadde innbrudd, og jeg satt der og skulle ringe politiet. Og jeg kunne ikke nummeret til politiet, så jeg endte opp å ringe til ambulansen. Hvor jeg sa liksom, hei, vi har en person i huset vårt! Og de svarer jo selvfølgelig, ja, går det bra med denne personen? For det er ambulansen som jeg ringer til. Jeg bare, faen, jeg driter i om den personen har det bra, vi har et innbrudd. Men så ble jeg satt over til politiet til slutt, da. Men da hadde jo personen gått ut av huset, så... Jeg lurte mamma at jeg fikk mensen i 3. klasse. Nå er jeg vel skikkelig rød. Nei, jeg har ikke peiling. Jeg dreit på meg selv i klasserommet en gang. Kjenner du? Nei. Jeg skulle prompe, og så bæsja jeg på meg. Og så hørte folk at jeg prompa. Og så sa jeg at jeg må på do, så da skjønte alle det. Skjønner. Det er kleinste, eller det flaueste. Det ble plutselig veldig rart. Det ble plutselig veldig dypt for meg. Det flaueste øyeblikket i mitt liv er... dette her. Jeg liker deg ikke som menneske. Eller ikke ta det personlig, men ja. Jeg liker deg ikke som menneske hvis du liker ananas på pizza. Men ta det personlig. Kjendisen som ligner mest på Alexander Jotun er Ola Conny. Og det her forresten Morgan, så kjendisen som ligner mest på Jonas er Morgan. Tenker han ikke det passer da? Kom på Ulla, det er god. Ja.